Man kjører opp og ned stripa, eller står parkert, allerede markert. Noen har TV, andre system som pumper. Det finnes ikke noe bedre enn å tute pigg opp og lang I nakken. Den klassiske sveisen har moderne typer også, som drar på stevner. Jessheim sentrum for de stedene jeg nevner. Gjerderum, Årnes, Råholt og Trøfta. Flytta herfra, shit har vi aldri drøfta. Beholder uten tvil, eller kanskje laks som ikke skjolder. Vinga, for ordentlig kjøring. Putt en jant opp I lufta og skriv. Yeah.